det jeg har lurt på en del kan egentlig naturen ødelegge seg selv? Kan jorda på en måte ødelegge seg selv sånn at det ikke er noe liv igjen her? Den er i hvert fall i stand til å ødelegge for oss. Altså, naturen er utrolig tøff. Men bare se på vulkaner, jordskjelv, orkaner, altså alle disse her kraftige tingene, tsunamier ikke minst, som kan skylle inn over oss, som kan riste bakken under oss. Altså. Nå snakker du om oss, ikke sant? Og da snakker du om mennesker, du. Ja. Altså, det er jo bare en av ganske mange arter på jorda. Og det er ikke så veldig interessant om den kan ødelegge for oss eller ikke, men tenk å prøve å utslette jorda naturlig, da, så det ikke er noe liv igjen. Jo, men hva er liv? Jo, det er ting som lever på den planeten her, og som har en eller annen måte å skaffe seg energi på. Stort sett all energi på den planeten her kommer syvende og sist fra sola. Hva om du stenger ut i sola? Så ta en skikkelig kraftig vulkan. Du har en potensiell supervulkan under Yellowstone-parken i USA, for eksempel. Hvis noe sånt nå går av, med aske og drit utover alt, dekker hele himmelen, sånn at det blir mørkt, rett og slett, da kommer det ikke noe sollys inn, da er det ganske mye liv som sliter. Ja, da vil du jo få antageligvis et isdekke over mesteparten av jorda, og du vil få da alle planter, all fotosyntese slås ned, og ja, du vil få det ganske ille. Men, men allikevel, altså, da har du har liv da på store dyp som er kjemosyntetisk i stedet for fotosyntetisk, altså at de lever av forskjellige kjemikalier i stedet for av lys, og, og de vil jo kunne overleve så lenge det er vulkanisme samtidig. Altså, du skrur ikke av vulkanismen allikevel om du har et stort utbrudd, men det vil jo bli ganske ille da. Men vulkaner, det er jo en ting, men jordskjelv vil jo også, vi ser jo nå Haiti og sånne ting, det er ganske grusomme greier. Altså når jorda rister, så er det jo fryktelig mye energi som slippes ut. Du har hele den der jordskorpa som flytter på seg, all den her steinen som beveger seg av gårde, og hvis den rister av gårde litt av den energien over til vann, for eksempel, som vi har sett, så kommer vi av disse her monsterbølgene og skyller av gårde og inn over land, og det er da vi ser hvor små og sårbare vi er. Når det er en liten bølge på et par meter, kan ta liksom hele landsbyer og skylle langt oppover land. Så naturen har vanvittig mye energi. Ras er jo en annen ting. Ja, Storegga-rase for eksempel, den største rase vi kjenner til dokumentert, som var på utsida av Vestlandet. Og der, ja, og der har du jo tsunamier helt til Skottland fra det raset. Så det er svære ras som vi vet har foregått i steinalderen. Og så ras er en mulighet, og da kan du dra videre til Hawaii, der du forventer at halvparten av den store øya sklir ut. Vi har påstått at Hawaii og Island og sånne vulkanske steder er jo en eneste stor permanent naturkatastrofe. Altså de er jo naturen som driver og bøller og lager nytt land og river det vekk. Altså det er en del av platetektonikken der alle platene på jorda driver og sklir rundt og sklir under hverandre, og det kommer flytende magma opp. Og, altså, hvis vi hadde kjørt dette her på litt raskere skala, så hadde det jo sett ut som en sydende, kokende greie. Men det er jo bare pluttegreier, ikke sant? Det er ikke noe som er større, da. Altså, hvis du for eksempel platetektonikken i seg selv, altså bevegelsen av de store platene, vil jo kanskje være noe av det mest destruktive, men det tar så innmari lang tid. Altså, hvis vi resirkulerer alle platene som er på jorda i dag, altså, sakte men sikkert smelter dem opp og fjerner dem, så at de forsvinner, så vil jo alle spor etter oss etter hvert forsvinne. Men livet kan jo bare hoppe fra plate til plate på en måte. Altså, det er jo ikke noe som går fort nok til å virkelig ta liv av ting. Nei, du må ha en vulkan eller si en skikkelig runde med orkaner. Atmosfæren har jo også massevis av energi i seg, så den sanker opp energien fra sola, sånn at du får en sånn sydende, kokende gass oppå dette her, som blir til sånne ting som orkaner, for eksempel, som skyller inn, du så jo New Orleans for noen år siden, hvor mye energi det kan være i en enkelt orkan. Men det blir lokalt for det, da. Det gjør det. Så jorda har jo på en måte prøvd å ødelegge seg selv og ødelegge livet på jorda i flere milliarder år allerede, og har ikke klart det hittil, altså. Nei. Spørsmålet om naturkatastrofer klarer det.